Velkommen til torsdag. Klokka er 09.08, og frokosten er pina durian med kommelse på bordet. Ja. Den er det, sånn som den bruker å være. Ja, det er det. Det er det. Jeg måtte se hvor mye lading av igjen på telefonen. Men du, Ratata, vi har nettopp pratet om dette. Du kan ikke... Det må gå an at jeg kan sette meg i det minste. Så får du noe løse. Han er på fort av for at han må avvannes litt fra den fiks-etingen, altså. Ja, du er blitt ganske ekstrem. Altså, jeg har sett i hvert fall en time ekstra med redigering for den hjerteanimasjonen som nettopp ble. Ikke kun den, men når det blir 6000 hjerteanimasjoner på 5 minutter, lille pusen. Det blir litt veldig ekstremt. Vi skal ta, og jeg skal selvfølgelig ta igjen, for nå har du jo fått. Det er min mat. Det er smøren du er glad på. Ja, jeg så det. I hvert fall, vi skal ta med et frokost, og så har vi en relativt tettpakket agenda i dag. Så vi kakker på igjen når vi har fått gaffla i oss frokosten. Klokka har sneket seg til 10.35. Ja. Jeg tror jeg tar og snik døra alt etter. Ja, det tror jeg var lurt, for det var ikke vinner ute. Ja, det var det. Er det ikke noe sånn vanvettig 10,0 grader ute? Nei, det er inne. 9,3 ute. Så det er ikke noe kaldt, men av vin er det skikkelig kaldt. Ja, det er surt. Ja. Navtexten sier ikke noe nytt. Nei, ikke det hele tatt. Vi skulle egentlig bli ned og se til båten, pluss en liten tilleggsteng som faller utenom deg og se til båten. Ja. Men skal vi ta og se til båten, og så... Kåker vi på han igjen, vi kjenner tilleggstengen. Ja. Yes. Vi har sett til båten. Alt ser bra ut så langt. Ja da, han flyter nå. Ja da, vi er her. Ja. Og det ser tett ut overalt. Så jeg glemte faktisk å sjekke alt det der. Er det tett? Der er pinadet en liten vanndråpe. Hvor i svarte er den pinadødråpen kommer ifra? Jeg vet ikke, men den er helt i underkant her. Og hvorfor må du ta på det sånn at jeg ikke ser? For at jeg var usikker på om den var der. Men det... Ja, ennå, jeg har teit. Her er ikke noe mer å teit. Jeg klarer ikke å teit. Det er ikke noe som har regnet, men du ser det så vidt i fuktig svart. Litt svartere fuktig rand rett under båten av glaset der. Nei, jeg ser det der. Ja. Da skal jeg ta og torske opp den. Ja, det kan være lurt. Tar jeg og går bort hit. Ja, gjerne da. Ja. Skal vi se her. For nå, jeg har fuget i. Den sprekka som var oppi her, den har jeg fuget i med... Trekk 7, så det skal ikke komme der. Men jeg ser det står vatten inni, for det er dobbeltvindugreier. Ja. Men så at den er åt teit. Merk snodig. Veldig merk snodig. Vi må sikkert investere i en ny, men jeg får bli til neste sesong. Ja, vi finner 16-17.000 for et plastvindu. Jeg skal se om vi ikke finner et litt billigere. Så, men... Jeg blir ikke å komme over den prisen. Nei, du, det blir ikke heller. Men det står jo tross alt maritimt på den, så da må det jo... Må det jo være tripling i pris, kvadrupling, og så videre, og så videre. Kan det vi så sammen? Jo, nå skal dere høre. Stå. Vi venter noe i posten i dag. Ja. Og det vi venter på i posten i dag, trenger vi å få ordnet litt, eller tilrettelagt litt her ombord. Tror vi. Ja, vi er rimelig sikre på det. Ja. Så det jeg skal ta og gjøre er å skru ut koppholderen. Ja. Og så skal vi ta den med oss hjem. Og så skal den tilpasses. Hæ? Ja. Sånn at nå kan dere jo lure på hva i verden det er vi får i posten. Ja, men den blir ikke tilpasset før etter vi har hentet posten. Ja, nei, du tuller ikke. Nei, det kan vi ikke gjøre. For at vi trenger innholdet som er i posten for å få det gjort. Ja. Så, yes, ok. Nei, men da fortsetter jeg å skru her også. Og så kaffer vi på den igjen. Jep. Med båten godt etterskjedd. Ja. Kjør vi kommer oss hjem. Vi har kommet oss hjem til ekokamera. Nei, ekokamera er enda litt lenger inn. Jeg står bare så nært at jeg hører ekoet. Ja, jeg hører det også, men litt ekko klarer å kansulere ut i in post. Som det nå heter. Nå skal jeg... Det vi skal telle meg her er å finne en plass å gjøre av det her. Og hva det her er for noe? Det er... Puslespill. Puslespill, hva det heter, ja. Det er spill som man pusler jo. Ja, har man liksom noe pussel med den tiden? Det er ikke det lurt. Det er også all plastikken som skal på bryterne inne på ekokamera. Det er det. Så, vi har Moon Probe. Elliptical Jigsaw. Åja, sånn at det...
Begynte å lure på hva det var. Om man hyperavansert så 80-tals 3D-greier, men det var ikke det. Ikke fullt så ille. Nja. Skal vi se, hva er det vi egentlig skal gjøre her nede? Vi skal hente en av de her. Jeg tror vi tar den som så likast ut. Den? Ja. Som står nederst. Ja, det er ikke mye slått å satt den nederst. Jeg tror de ble bare tilfeldigvis sett en eller annen plass. Men jeg får det sikkert til. Men vet du hva det her er for noe? Ja, hva er det for noe? Det er en Betamax. Teknisk sett to stykker Betamax på rundt om 700 kilo stykker. Men hos vikingene, nei, vi, det går bare godt. Heftak. Det er spøtt. Og hva skal vi med det? Nei, vi skal inn på der, ekokammerset, som egentlig heter Retrorommet. Aha. Men, som ikke er helt ferdig ennå. Øy, nei, det er ikke, ikke helt ferdig. Men vi trenger å bli ferdig med det. Aha. Og bare, det er et ork og skal male. Ja, det er det. Og så er det formen vår som har vært noe skranken i det siste. Jeg gidder ikke å sette på plass i den Moonprobe-spillene våre. Ja. Der kom den lille hjelperen. Skal vi se. Men det jeg skal gjøre, jeg skal ta bære opp de herrene. Ja. Og så skal jeg få Anne til å bære opp en annen ting. Ja. Nå ble du redd, ja. Ja, du ble veldig redd. Ja, du trenger ikke være så veldig redd. Bare følg etter meg. Bare følg etter. Det er ikke bare bare å følg etter her, skal jeg fortelle deg. Nei, jeg vet det. Det du skal få lov til å bære opp, ja, i tillegg til anledningen her, er denne. Hva dette er for noe? 501 elektroniske byggprosjekt på svensk. Er det det? Du begynner å bygge ting. Det som jeg driver på å mokle og plages og knøvle noe helt forferdelig med å få tak i, eller har fått, har funnet på nett, da, på en pris som begynner på 75 000 og oppover, jeg har sett i over 600 000. Hva i all verden er det som koster så mye, og kan jeg ta og bygge det billigere selv? Ja. Mest sannsynligvis. For det kalles en bruvakt. Ombord i båten, når vi sitter der, går over veldig lange avstander. Og de lange avstander som vi har planlagt, så kan jeg snorsk. Men det jeg tenkte jeg skulle ta bygg, var en bruvakt. En bruvakt er rett og slett bare en timer, så når du, la oss si, du slår på strømmen på den, så starter en timer på 5 minutter. Etter 5 minutter, så bzzz, går det en alarm. Hvor høy du vil ha den, spiller ingen rolle, kan gjøre. Og i stedet for at han går ned og begynner å bøsse sånne ting, så kan du bare trykke på en knapp, og så resettes den timeren, og så begynner den. Sånn at du hele tiden hvert, jeg vil tippe sette på hvert tredje minutt. Mm. Hvis ikke vi trykker på den knappen, så går det en helsikkes alarm ombord. Så det er lurt. Ja. Og så det eneste jeg trenger å gjøre, er å finne ut av hvor i all verdens navn man får kjøpt komponenter. Gode, gammeldagse komponenter som man faktisk talt vet hva det er for noe. Hvis noen vet man får kjøpt sånn, sier fra. De ser om en trenger sånn ut, ja. Det der. Sveriges mest fantastiske elektronikkbok. Til og med. Her, ta den jo på. Ja, ja. Så skal du få hente Betamaxen. Skal jeg ta vann opp, og så kan vi på den igjen? Med herligheten oppe, så har jeg allerede skruet av dekselet her. Og jeg vet hva som er feilen, både på denne og på den andre karen. Og det vet jeg, for at her har jeg vært så... Altså, jeg bruker bestandig å skrive. Åpnet. Reim må byttes. 21.1.2024. Og så en patentert smiley. Så jeg har radene oppe et par ganger før. Og det som er fantastisk bra med 70- og 80-tals teknologi, se det her, du kan bare åpne opp og se de komponentene, og det er så nostalgisk, og det er fantastisk i verden å se gode gammeldags kondensatorer, motstand og dioder. Ja, det gleder meg. I hvert fall, hva er det som er problemet oppe her? Reim må bygges. Reima ser sånn ut. Den er sleten, og det er som oftest det som er det svake punktet på de herrene. Og det som jeg beit med merke i, er at vi har litt rattete hår her, som jeg bruker å legge i søppelbåter, og så bare puff, etter mange snurker, så er det et nytt der. I hvert fall, det jeg beit med merke i, er det at de ser farlig like ut som gummipakningen til oljefilter. Det er det de gjør. Altså, høgdemessig sett, det er det som kalles for profil, er akkurat det samme. Og hvis jeg legger denne sånn forsiktig sånn som deg, og legger denne sånn forsiktig over, så er det mer eller mindre samme størrelsen. De er litt mindre akkurat disse, så kan jeg kjøpe et litt større oljefilter. Eller, de er gummi, så det går sikkert bra. Det store problemet jeg har oppi her, det er for å få den på plass. Du vet ikke hvor den skal? Jo, jeg vet sånn høyelig hvor den skal henne, men for å komme til der, så må jeg fortsette å demontere litt grann her. Så det er ikke sikkert jeg har tida til deg i dag. For at vi venter fortsatt på
Det er ikke posten, men posten. Nei, jeg venter på posten også. Nei, posten er faktisk ferdig. Posten er ferdig. Den er kommet, den er bare hent. Men vi skulle slå flere fugler i en smell. Ja. Eller noe i denne retningen. Når vi skulle ut oppe i dag. Så, ok. Nei, men da tar jeg og... forsker litt mer på det her. For det som er problemet, når jeg trykker play på den her, så står den bare tikka og tikka og tikka. Det er en indikasjon på at Reima er sleten. Så, ok. Mer skruving. Mer forsking. Mer forsking, og så kakekon igjen. Yes. En liten del til med skruving. Noen ekstra reimehister her. Er nå kommet seg på bordet, og mer eller mindre har sånn høvel oversikt over dette. Tror du? Ja, jeg tror det. Jeg ble mest sett altså, se på alle de fantastisk sexy kondensatorene og alt det her. I hvert fall, uansett, skal vi se. Jo da, jeg tror jeg har funnet ut av hvordan reima skal stå nå. Skal stå på det her greien her. 81-427. Yes, det er viktig å vette gjelder noe. Den var i hvert fall rundt her når jeg tok av, og den passet helt sikkert her. For at den skal ikke gå noen plasser. Det er pyntelest. Det er litt viktig. Nei, rett og slett, ikke nå. Det er litt viktig å ha pyntelest på det her. Det var veldig vanlig på 70-tallet. Nei, det som er når jeg trykker på play på hvordan gjør verden den var da, så ser vi at det er noe som beveger oss litt oppi her. Mm. Jeg kan ikke trykke på play nå, for det står ikke en kassett i, men vi ser at det beveger oss litt. Og når den beveger seg enda mer, så driver de herrene på og går inn, og da går imot den gummireima som er der. Dette er en god gammel gummireim fra et oljefilter til Svi Jongika Lundværingen. Passer det, tror du? Kanskje? Passer, altså, som sagt, det er jo bare gummipakt. Yes. Jeg synes jeg bare får henne på, altså. Ja, altså, jeg hadde ikke lyst til å ødelegge. Nei. Kom igjen. Siste jeg gjorde dette var en gang på 90-tallet og brukte en reim på dette, så jeg er litt ute av trening. Det er jo også standard. Han bretter ned en plass, og så sier de bare bort på, så får han opp en annen plass. Jo da. Men i all hovedsak, så that's it. Ja. Med denne problemet er selvfølgelig ikke kun med dette. Neida. Vi ser, jeg har en reim liggende her, som er sånn høvelig hvor du skal få på plass igjen. Men her står det reim til her, og reim til der. Den lille reima nede der vet jeg ikke. Men denne reima her så jeg en... Ja, jeg så der. Hvis du fortsatt litt rundt. Der. Litt til. Der. Så ser du at den er meget, meget morskna her. Ja. Og jeg tror ikke at vi har noen reime som passer. Nei. Og når jeg sier reime, så mener jeg selvfølgelig gummipakningen. Jeg har lagt ut i en retro-elektronikk-gruppe og spurt om noen vet hva man får ha til sånne reime. Men som sagt, hvis det er noen som vet, gi beskjed. Ja, absolutt, absolutt. Har du gammel elektronikk? Ja, men ødelagt det ikke. Spiller ingen rolle. Vi er interessert, for at jeg kan bytte ut alle de komponentene og ha gjenbruk på det. Mm. Så absolutt sier ifra. Så, men da skal jeg ta og se om at det er noe mulighet å få ordnet deg igjen, og så kakker på den igjen. Vi gjør så. Yes. Akkurat i det man trodde man var ferdig, så får man ut at det er litt grønne til. Det er litt grønne. Så jeg demontert nede her og tatt av noen deler her for således, og finner ut at jeg, det er selvfølgelig morkna pakning til. Den er så stor. Og det var i det jeg tenkte på det, at kanskje det er noe at jeg kan få til her. Så jeg har hatt denne også oppe, byttet oljefilter på den. Olja ga det ikke bytt, men jeg tror den er ganske bra. Ha. Men jeg har fått testsignalet her på TV-en. Ja. Så der ser vi, der verska. Det er helt kurant. Ja. Det store problemet nå er verska en Robin Hood. Det er ingen som vet. Vær obs på at dette kan være uegnet for små barn. Neida. Neida. Jeg tror nok bare det var noen som kanskje ikke var så innforstått med engelsk før i tida. Ja. Men Robin Hood. Jeg har sett verre. Ja da, ja da, det har jeg også. Jeg har i hvert fall, han spoler han opp her, så han gammel er i skole. Ja, ja. Det gjør han. Litt slappt og slarken, men. Pff, se hvordan det skjer når jeg trykk. Ja, det ble en svart på skjermen. Ja, ja. Og så vil han ikke mer. Nei, for at, hvorfor er verden skal han gjøre det? Vi ikke filmen seg ferdig. Neida, det var plenty igjen. Nå er han jo. Ja. Det er vel litt sånn startvanske på der. Det flagrer noe sånn at man ikke helt ser hva som skjer. Men... ja, men det er jo litt av nostalgien. Nei, jeg hører at det er noe som... Han går for tregt. Men det verste hva? Et steg nærmere. Ja, ja.
Nesten livet da. Nesten livet da. Det som gjør at jeg flabrer sånn, er, kan være hvis du er heldig at det er noen innstillinger som du kan bare skru på, men i hovedsak så vil jeg tippe at jeg trenger å få bytte av gummireime, jeg trenger å få justert lyd og bildehau og sånt. Så det må det gjøres. Men i hvert fall, jeg må komme en steg lenger i prosessen. Klokka var det 15:55. Yes, og du var ferdig med Betamaxen. Ja, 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 ja. Det var fint. Jeg prøvde å smelke den helsikkes pakningen ihop for således, men nei, det ble bare til pulver. Nei. Så det gikk ikke. Nei. Men da var det et forsøk. Ja da. Så skal jeg ta og forske og finne ut om at det er noen mulighet til å få Få tak i nye. Altså, ja. En eller annen plass selger jo gummipakninger, så ja, det, vi må bare finne ut av hvor. Kanskje vi må ringe Kjell og kompani? Ja, de selgte en hel masse sånne snacks. Ja. Det gjorde de. Men det vi skal gjøre nå er å fortsette å kjøre mot oppe. Ja. For det at som vi begynte dagen med, så var vi egentlig en koppholder. Ja. For det at vi endte opp en pakke. Så det er vel nærtingen som vet hva det er vi skal få i posten. Men kanskje ikke. Nei. I hvert fall, vi skal ta og frese inn mot oppe, og så tar vi kakken på igjen. Ja. Yes. Ja. Klokka er blitt 17:49. Ja. Yes, vi er kommet oss hjem. Vi er kommet oss hjem. Og dem egentlig pakka. Men, men det var ikke det jeg skulle si. Men dem er livet som innsats. Det er ikke hva det regner etter veien. Ja. Så det er veldig sjeldent om jeg trenger å sakke av og ned i 40 km i timen med busserne på 190. Ja, det var virkelig så syndefloden. Skjønner ja. Godt at naboen har fortøyd båten i hagen. Ja, vet du hva? Det skjønner jeg også godt. Vi satt og hatt frokost der og spør. Jeg tror han har bott framme fast der nede. Ja, ja, kanskje bra. I hvert fall, du har fått pakke. I hvert fall, jeg har fått pakke. Teknisk sett er du som har fått pakke. Ja, teknisk sett er det det. Men jeg har allerede fått en sånn pakke, så jeg allerede har åpnet, men vi hadde ikke tid til å inkludere det på vloggen. Så, pakke med innpakkingspapir. Yes. Og en telefon. En telefon med et apple på. Ja. Det må jo være en sånn såkalt iPhone, da. En iPhone 16 Pro Max Turbo Intercooler med innebygd fryser og mikrobølgeovn. Du, Rato, jeg tror den jeg skal der bli for lite for det. Du, skjønn. Men du kan jo ikke prøve, det er lov å prøve. Og denne er i fargen rosenkvarts, var det ikke det du skulle ha? Klassisk titan, tror jeg. Naturlig titan. Ja, ja, det er sånn det var. Så, sånn ser den ut. En svart skjerm med en hvit bakgrunn. Yep. Ikke helt hvit, den har et rosa skjær. Titanskjær. Til sammenligning så har jeg allerede en hviten. Min svart. Svart, eller hva du egentlig kaller de her telefonene. Ja. Så, men i hvert fall, det var på sin dags å få oppgradert telefonene. Ja, teknisk sett så kunne jeg jo ha den i et år eller tre til, men... Ja, men du tar veldig mye bilder. Ja. Det er det du gjør. Så, men, ikke videre så skal han få ligge der, og så skal jeg se på han senere. For jeg var ikke den eneste som fikk pakke. Nei, vi fikk en pakke i lag. Ja. Men skal du ta kamera, så skal jeg åpne den. Ja. Ok. Eskens innhold har allerede puffet seg ut. Et stykke Maine Coon. Du, Eskedyre. Nei, du, jeg glemmer det. Nei. Det du skal ta gjøre nå er å pjotte det ned. For vi har ikke tid til å sette her i tre kvarter på at du skal om det. Det har vi ikke. Men neida, vi kan si så mye at innholdet i denne esken her har vi åpnet tilsvarende for ikke så alt for lenge siden. Ja. Da ble vi kontaktet en av dere som ønsket å være anonym. Og i denne forbindelse så fikk vi mer. Ja. Jeg sa det, Tata. Han er nøkkelær. Og så det var veldig snilt, for det, at det var noe som det var litt i manko på. Det var noe, ja. Absolutt. Og det var også noe som var ørlite grann greit. Behøvelig. Ja, behøvelig, ja, absolutt. Men nei, det jeg tenkte på var det at det var ørlite grann greit å ha reserveturet som er her. Skal vi se. Hva kan det være for noe? Det var i hvert fall veldig godt pakket inn. Som er veldig bra. Ja, men bedre pakket inn enn forrige pakken. Ja, men det var bare det. Ja. Vedkommende her, jeg vet jo hva vedkommende gjør. Skal vi se. Skal jeg bare gå rett på det som faktisk er det som vi skal ha? Den store kahunen. Yes. Pakka godt inn i forhåpentligvis ikke brukte sokker. Det er kaffekoppen.
Kaffekrus, yes. For det, at det står Navigare Vivere Est på de, som er det som vi bruker på kanalen. Og dette er krus. Skal jeg gå hent til sammenlegning de koppene som vi fikk i sted? Ja. Og når jeg sier vi fikk i sted, så mener jeg selvfølgelig for noen... Er det lenge siden? Par uker, ja. Par uker, noe sånt. Da fikk vi sånn såkalt mokka-koppa. Ta-ta! Jep, men nå har vi krus. Ja. Som passer oss bedre. Jep. Og det er det som vi var nede og hentet den forbaskede koppholderen. For det, de koppene vi har, kan vi sette ned i. Men de herrene har hanka helt ned, så jeg er nødt til å lage en fiffig liten vri på det. Men jeg tror ikke det blir tid til å få gjort den fiffige lille vrien på deg i dag. Ja, virkelig så du har pakket inn oppi der. Ja. Vedkommende vet han, ja. Ja, vedkommende skulle bytte ut servise ombord i båten, og så hørte han historien, og så... Og så donerte han det her. Donerte han det, og det var veldig, veldig snilt. Ja. Så vi sier selvfølgelig stor tusen takk til deg. Og pluss at nå har du jo sokka å bruke. Det, men spørsmålet ikke det der han blir donert til... Frivilligsentralen i Bergen. Nei. Det da. Nei, her er ørliter og ingen mer sånn av dere som jeg leter etter oppi her. Det er naturligvis ikke disse, men jeg hadde bare lyst til å få de ut. Så det her er stikkende skrekk. For det første så er det de her, hører på å si dekopal, men det er jo noe sånn golvgreier, men her er arkopal. Så den skal være uknuselig porselen. Ja, vi vet at det knuser hvis det får strakk nok. Ja, i PostNord. Ja, vi ser. Det er ikke det her heller. Men her tror jeg kommer vi ned til noe annet som vi ikke har i det setet. Ja. Og det er djupskålet. Så nå kan vi et gelé ombord i båten. Eller... Hva er det med da? Eller... Eller noe annet. Nei, for du heter ikke gelé. Nei, ikke noe glad i gelé. Nei, det er det ikke. Men er det i hvert fall djupskåle og tallerskene og asjetter og en hel masse sånt. Snadder. Snadder. Ok, så nå vet vi det. Og igjen sier vi tusen hjertelig takk for doneringen i Tourette. Det var veldig greit. Ten knuses, og det er ikke like artig. Nei. Men nå har vi ekstra, pluss at vi har... Ordentlig, så vi kan drekke kaffe ombord. Du trenger bare glasene. Er det glas også? Nei, jeg vet ikke. For da tror jeg jo kom... nå må jeg satt meg og lete etter det. Nei, da, vi trenger bare glas. Plastglas. Uten stjerne. Vi kakker på den igjen. Klokka er blitt 18.45. Yeah. Og middagen min er kommet på bordet og ser ut som pølse. Pølse er bra. Pølsesnabben er bra. Ja. Din ser ikke sånn ut. Nei, jeg har et par tortillalafs med litt ost og skinke i meg. Ja. Yep. Jeg må preste til å få det til å ete det der. Ja, jeg tror ikke ganske galt. Hvorfor ikke bare ta knekkebrød? For du får sånn til kjeften etter du eter for mye knekkebrød, det vet du. Jeg kunne ta de siste par lovskiven. Det var ikke bra at vi hadde lovskiven. Du trenger uansett noe med litt søst innan. Nysta. Men en annen liten artig ting er, det er 13 grader ute nå, 18:45 om kvelden. Ja, det er funky. La oss håpe at det holder seg sånn hele vinteren. For det at vi trenger aldri mer å gå noe under 10 grader. Aldri med unntak i soverommet, for det er ganske så varmt. Hva du vil? Ja, det er det du vil. Akkurat, ja. Nei, det er klart ikke å gjøre noe annet. Vi skal se den aller siste filmen i tur Indiana Jones. Ja, The Dial of Destiny. Ja. Mange delte meninger om den er bra eller dårlig. Jeg synes den var ganske bra. Jeg synes den er bedre enn nummer to, eksempelvis. To er den dårlige også i hele filmserien, det er den. Men i hvert fall, vi skal gjette pølse og sånn lefse, og så skal vi se der, og så kakker vi på den igjen i morgen. Men da, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, da vi ses igjen.